En liten titt på overgangen mellom esofagus og gaster, og det første som burde slå deg da er epitellagene og hvordan det endres. Og selvfølgelig utformingen av mukosa, men hvis vi begynner her da, så vi begynner helt til høyre i vevet her, så ser vi tydelig flerlaget plateepitel, og vi beveger oss bortover, så kan vi komme frem hit, kanskje. Og da ser vi hvordan epitellaget endrer seg. Vi går fra å ha flerlaget plateepitel, så går vi brått til å ha sylinderepitel. Og disse har ofte veldig lange kjertler og utførselsganger, og ser mer kjertler her i ventrikkelen, og vi ser også noen celler som jeg skal komme inn på senere, og da snakker jeg selvfølgelig om de acidofile cellene her, som kan være paritalceller, mens de andre kan tyde på noe annet. Så det er det jeg vil at dere skal legge merke til i dette vevet. Kan også ta en titt på i resten av vevet, og vi ser at mye faktisk er likt. Men lamina propria blir jo mindre i gaster, fordi det skal gjøre plass til disse kjertelvevene og kjertelelementene som er til stede her. Legg merke til hvordan man har disse igjen, disse fovelene, eller gastric pits, som det også heter på engelsk. Og her har vi noen tydelige acidofile kjertelelementer, som kanskje kan være paritalceller.